til bokfrokost hos Gyldendal, og velkommen til deg, Cecilie Enger. Takk. Du aktuell med romanen Det hvite kartet. Vil du si litt hva den romanen handler om? Den romanen handler om Bertha Torgersen og Hanna Brommenes, to helt eksepsjonelle kvinner som levde i Haugesund, født på 1860-tallet, og lever sammen som i et ekteskapslignende forhold hele livet, og blir Europas og kanskje verdens første kvinnelige skipsredere. Det spesielle med historien deres, synes jeg, var at da jeg hørte om dem, så fant jeg veldig lite om dem. Lite dokumentasjon, annet enn sånn hvor de har bodd, skipene de kjøpte, hvor de arbeidet, hva de skapte, men hvem de var, det fant jeg så lite om at jeg har skrevet roman om dem. Hvordan kom du over disse damene? Det er mange år siden, egentlig. Jeg så et fotografi i et sånt fotomagasin, og jeg tror at det sto bare to kvinner fra mellomkrigstiden, eller noe sånt. Og det er etter hvert, for min del i hvert fall, et slags ikonisk bilde, et svart-hvitt fotografi av to kvinner som står litt sånn stolt og stramt på sin egen trapp, ikledd veldig maskuline klær, lange frakker, herrehatter. Det er ikke et sånt fotografi som noen kvinner på i mellomkrigstida eller etter forrige århundreskiftet, hvor man lekte med roller, kledde seg ut, gikk til fotograf. Det er ikke et sånt type bilde, det er et veldig alvorlig bilde. Du kan se at de tenker at det er dette bildet som blir tatt av oss. Og så, jeg klippet ut det bildet, jeg visste altså ikke hvem de var, klippet ut, hang det bak PC-en min, fordi jeg syntes det var så tiltrekkende og besnærende på en måte, så annerledes. Og etter et år eller to så skrev jeg en stor artikkel om dem. Da jobbet jeg som journalist i Dagens Næringsliv, og skrev en stor artikkel om dem, så mye som jeg fant om dem. Intervjuet historikere, så hvor de hadde bodd, ja, og så klarte jeg altså ikke å, bli helt ferdig med dem, nettopp fordi at de lever i en tid hvor man ikke på et eller annet vis har funnet fram til kvinners seksualitet ennå. Den er jo der selvfølgelig, men i lovverket, i Bibelen, i medisinen, så er det akkurat som om kvinners seksualitet er liksom ikke til stede. Sånn at det at disse to lever tett sammen, hvor særlig Hanna Brommenes er den som kanskje hele sitt liv har kjent på en helt annen identitet enn det som er blitt forventet av henne, med skjørt og liten hatt. Hun kler seg maskulint hele livet. Så det jeg har gjort er at jeg har valgt Bertha Torgersen, som er 4 år yngre enn henne, som hovedperson. For Bertha har nok hatt en større forventning i livet om å leve et såkalt alminnelig liv, gifte seg, som var det som ble forventet av unge kvinner, få barn, som ble forventet av unge kvinner, og så være den som kjenner seg tiltrukket av en annen kvinne i en tid hvor dette er uhørt. Vil du si litt om det uhørte ved det? For dette er jo noe som tematiseres i romanen din, slik jeg leser den. Nettopp dette at altså det hefter på en måte ikke noe mistenkelig ved Bertha og Hannas
levemåte, nettopp fordi det er noe man ikke forestiller seg at kan skje. Vil du si litt om det? Ja, nettopp det at, at Bertha og Hanna er unge rundt 1880-tallet, hvor man får parlamentarisme, kvinnesak, det er liksom en slags revolusjon i Norge av store endringer. Det gjør også at for første gang i vår forholdsvis moderne historie, så kan ugifte kvinner, de kan leve et liv som ikke får noe sånn mistenksomhetens slør kastet mot seg, eller mistenksomhetens blikk heter det vel. De kan velge å bo sammen fordi det blir sett på som økonomisk heldig og sosialt fint. Det at de selv uten utdannelse, som de ikke har, så tjener de sine egne penger. Først jobber de hver for seg i hver sin butikk i et værhardt gruvesamfunn på Karmøy, et kobbergruvesamfunn. De gjør det bra. Etter hvert så overtar de den butikken som Bertha Torgersen er butikkpike i, driver den, kommer til Haugesund, eller tilbake til Haugesund, de er begge to derfra, starter konfeksjonsforretning. Altså det at samfunnet eller samtiden tillater dem å være selvstendige, det er på en måte første gang i historien at kvinner kan leve uten en mann og en familie, og da ikke bli forventet at det er gamle foreldre eller søsken og søskens barn man skal passe på, sånn at denne epoken er så utrolig spennende og tiltrekkende å være i. Det er så kort siden vi hadde det på den måten. Det er allikevel så annerledes, men det at det finnes utrolig mye dokumentasjon, altså ikke om Hanna og Bertha, men om den samtiden, så vi vet mye om hvordan man tenkte. Vi vet mye om hva som ble skrevet ned. Folk skrev jo i aviser, det var politiske diskusjoner, det var mye legevitenskap. Vi har alt det som gjør at man vet hvordan man tenkte, diskuterte og var uenige på is i den samtiden, samtidig som man, jeg tror vi har en sånn tendens til å tenke at fortiden var liksom én mening. At fortiden hadde, den så sånn ut, og så gjør den jo ikke det. Den ser jo like fragmentert og sammensatt ut som vår samtid. Og det å liksom trekke noe kunnskap og mentalitet fra den tiden og opp mot vår egen tid, både i form av sammenligning, men også i form av sikkerhet og usikkerhet, identitetspolitikk. Hva vil man med et liv? Altså at man kan dra noen av de tankene fra den samtiden, altså inn i vår egen lesning, forhåpentligvis. Men i romanen din så forelsker Bertha og Hanna seg i hverandre. De kjenner på en sterk tiltrekning til hverandre. Og de ønsker å leve sammen som noe mer enn forretningsforbindelser eller økonomiske samarbeidspartnere. Vil du si litt om hvordan du har gått frem for å skrive frem denne kjærligheten? Altså det jeg har tenkt er at det må ha vært vanskelig, nesten umulig å oppdage at man har en annen seksuell legning enn det som man kjenner til. For at i dag har vi jo et språk, ord på utrolig mye, mange ulike måter å velge å leve livene sine på. Det finnes utrolig mange ord vi får hjelp til ved
på en måte kjenne oss hjemme i identiteten vår. Selv om det betyr jo ikke at det er enkelt, men det ligger der. Mens for Bertha Torgersen og Hanna Bromnes, så kan det ikke ha vært noe språk å snakke om. Det var knapt nok sånn at man tenkte at kvinner hadde et seksualliv i det hele tatt. Og det å forstå at du trekkes til en kvinne når du ikke vet at det er en slags mulighet for kjærlighetsliv, det må ha vært både skremmende og en slags følelse av annerledeshet som kanskje er som nok er vanskelig å forstå, samtidig som kjærlighet og tiltrekning jo er kjærlighet og tiltrekning. Sånn at jeg har jobbet med på en måte på to plan ved å tenke at tiltrekningen, den er ikke så vanskelig å skrive om, men følelsen av at du ikke vet hva det er, den har jo vært vanskeligere å skrive om, fordi vi i dag vet hva det er. Mm. Men det er derfor jeg har kalt romanen Det hvite kartet. Både fordi de har ikke noen fyrlykter å seile, hva skal jeg si, skipsrederiet sitt etter, som kvinnelige redere. Og de har liksom ikke noen forbilder i sitt seksualliv, sånn at vi snakker Karmøy på slutten av 1800-tallet, ikke Karmøy og Haugesund, ikke Berlin eller Paris, hvor det fantes klubber. Altså, dette er jo et religiøst Vestlandet, disse to lever i. Mm. Og de opponerer ikke på noe vis mot sin samtid. De tar på en måte for seg av sin samtid, men er vel også modige nok til å være annerledes, bli tålt som annerledes. Jeg tror de ble ganske bra tålt, som såkalte mannedamer, som de ble kalt. Men de var ikke kvinner som sånn sto på torget og snakket hverken kvinnesak eller rettigheter. Men de brukte kvinnesaken, og de var med i kvinnelige diskusjonsforeninger. Jeg vet de var veldig opptatt av at kvinner måtte få stemmerett, naturligvis. Men jeg tror at både Bertha og Hanna har vært mer av... De er vellykkede forretningskvinner som tar for seg at alle de mulighetene som denne helt spesielle epoken egentlig i norsk historie gir dem mulighet til å utfolde seg i. Mm. Jeg tenker akkurat dette området som Hanna og Bertha levde sitt liv i, det var jo også et veldig spesielt område i norsk sammenheng. Vil du si litt om Karmøy og Haugesund og Vinsnes, som du også skriver om, altså hva slags samfunn var det der? Altså, Haugesund på denne tiden er en helt ny by. De vokser opp, Bertha Torgersen vokser opp i ikke fattigdom, men veldig enkle kår. Hanna Bromnes vokser opp i det som vi i dag nok vil kalle fattigdom. Bertha mister moren sin tidlig i barsel. Hanna mister faren sin tidlig på havet. Det er liksom røffe kår på en måte, samtidig som det er en sånn Klondike-stemning. Man finner sild, det strømmer folk fra inn- og utland til Haugesund, også lenge før skipsfarten, men for å fange sild, som er liksom sølvskimrende økonomi på en måte, som man henter opp av havet like utenfor Haugesund. Sånn at det er liksom en by i voldsom utvikling, og det samme er Visnes, der de treffer hverandre som voksne, eller som 20- og 24-åringer. Visnes må jeg innrømme at jeg ikke kjente til i det hele tatt, og ble så utrolig fascinert av da jeg begynte å lese om dette gruvesamfunnet, som,
som var topp moderne samfunn, men også selvfølgelig, som på den tiden, klassedelt, det er en trang vik vest på Karmøy, hvor man finner kobber. Det kobberet som for øvrig franskmennene gir amerikanerne i gave for å lage frihetsstatuen. På Visnes så er det er ridestier og direktørboliger og arbeiderboliger, og det er gruveslusk, og altså det er et utrolig klassedelt internasjonalt samfunn i miniatyr. Og der oppholder Bertha og Hanna seg mye i min roman. Jeg lurer på om du kan lese litt fra romanen, Cecilie, så vi får et inntrykk. Gjerne. Jeg tenkte at da du spurte om jeg kunne finne noe å lese, så tenkte jeg at jeg har lyst til å lese noe fra nettopp Visnes og de to kvinnene som er ute og ror. Like utenfor Visnes her ligger det øyer, og de er ute og ror, som sagt, og dette er Berthas blikk mot Hanna. Hun ville være i denne båten, alltid, kjenne det kalde vannet mot den høyre hånden, som hun hadde senket ned over ripa, studere Hanna som behersket årene som om hun var født ombord i en oselver. Se hvordan hun bøyde seg fram og spente ifra i det hun presset vannet bakover med årene. Ja, hun pløyde havet, drev den gjennom som en hest. Overkroppen virket helt avslappet i det øyeblikket hun lente seg fram mot Bertha, men når hun trakk årene til seg, var den spent i ren konsentrasjon. Lyden av vann som fosset, bølgene og svisje i det hun skjøv fra. Svisj, svisj, svisj. Vannet som dryppet fra årebladene når de ble løftet bakover. Kraften i kroppen til Hanna når hun skjøv vannet mot Bertha, om og om igjen, mens øygruppen foran henne viet seg ut i sollyset. En yrende lykke over å være i samme båt som dette hypnotiserende mennesket. Så skal jeg lese litt par sider lenger ut, hvor de er kommet til øya. Det er 100 grader inni denne. Hanna kneppet opp de burgunderrøde knappene i bryststykket, løsnet belte i livet og lot kjolen falle mot svaberget. Hun tråkket ut av stoffet som et barn. Så kippet hun av seg de kraftige skoene og rullet av strømpene. Hun la klærne til tørk på steinene. Undertrøyen og underbuksene var store i slitt, grålig bomull. Stoffet klistret seg til kroppen hennes. Bertha var ikke i stand til å ta blikket fra henne. Mens de spiste, fortalte Hanna om tegninger og bilder hun hadde sett av en kolossal statue som for tiden ble reist i Amerika. En frihetsgudinne, sa hun. Statue? Og en dame? Hanna nikket og sa at statuen skulle være en gave fra det franske folket, laget av kobber fra Visnes. Og at verket hadde arbeidet med en reklame for Visnes-kobber. Husker du ikke de franske skipene som lå her i høst? Jo. Hun, gudinnen, skal holde en enorm fakkel som skal symbolisere opplysning. Men statue av en dame, gjentok Bertha. Er ikke det fint? Jeg vet ikke. Jo. Og så skal hun holde en tavle i den andre hånden hvor det skal stå 4. juli 1776, den dagen Amerika fikk en lov som sier at alle mennesker er født like. Men det er det jo ikke. Født like? Nei, men Gud har gitt alle et liv og sagt at alle har rett til å strebe etter å være lykkelig. Da Bertha var alene på værelset sitt om kvelden, fikk den påtrengende, uryddige følelsen i henne endelig et konkret og begripelig uttrykk. Hun ønsket at Hanna skulle ta på henne. Ønsket at de skulle være inntil, at Hannas hender skulle røre ved henne, holde henne. Hun ville ikke tenke på det. Ville bare ligge i sengen, ikke tenke på noe som helst, men la minuttene renner gjennom kroppen som et timeglass. Kilene, sildrene, gjennom kroppen. Ikke tenke. Tusen takk, Cecilie.
Og nå har vi brukt opp tiden vår også i denne bokfrokosten. Tusen takk for at du kom til denne samtalen. Takk for at jeg ble spurt.